Før vi starter videoen, så vil jeg bare si at både lua og genseren er fra Junkyard. Jeg vet folk kommer til å spørre. Koden Nelly20 gir deg 20% rabatt på hele Junkyard, bortifra kampanje, salgs og salg og deals. Koden kan brukes på en handlevogn over 500 kroner, og den varer til 15. mai. Altså, jeg merker, jeg har så mye energi. Eller det er ikke alltid at jeg har så mye energi, det er bare at når jeg først begynner å prate, så bare prater jeg så utrolig mye, for at det er ingen jeg kan prate til. Bortsett fra det jeg ser hver eneste dag, og det er aldri noe nytt å prate om, så jeg trenger å ha noen å prate med. Men jeg klarer meg. Hvordan det går? Går det bra? Men ja. Når kommer hun av dine? Skal du spille sex-serien din snart, eller? Jeg har et spørsmål! Jeg heter Jens, jeg har 6 år, og jeg bare lurer på, kan jeg bli gravid? Hvor tid kommer det? Nå kommer det. Men ja, tjenere til mine svenske followers. Hur går det? Ok, det er knakk. Kan man starte videoen noen gang? Men yes, hei folkens, og hjertelig velkommen tilbake til enda en underdynen. Det er kjempelenge siden jeg har laget en sånn video nå, og jeg lager jo ikke disse videoene alene lenger, så det er litt rart. Men det går bra. Praise the Lord. I don't get it. You don't get it. Det er jo ikke rart vennen min sier nei når jeg spør om å henge. Og det er ikke på grunn av korona, det er fordi jeg er rar. Ok, nå er jeg ferdig. Hva tror du skjer med lønningen til prostituerte under korona? Jeg lo godt nå. Ja, du, det er faktisk et veldig godt spørsmål som jeg har kjent at jeg har lurt litt på selv. Jeg har egentlig ikke noe godt svar til det, men de sliter jo sikkert en del nå da. De har vel faste kunder, regner jeg med. Når man filmer sex på TV, hvordan er det? Har de sex, eller er de nakne? De har sex, og de er nakne. Hva er OB? Holdt jeg på å si prevensjonsmiddel? Det er i hvert fall ikke. Det har man testet ut. OB, det er noe du bruker når du har menstruasjon, som er en liten ting som ser, det ser sånn her ut. Den putter du rett opp i snuggelu, og så blør du ikke utover hele gulvet, noe som er en veldig bra fordel hvis du er mye ute. Fikk mensen 21. mars. Gratulerer! Nå begynner helvete! Neida. Hvis man går på p-piller og har sex uten kondom, er det da stor sjans for å bli gravid? Det er ikke en stor sjans, men det finnes en sjans. Jeg tenker jo at det er lurt, hvis du ikke skal bruke kondom, så burde det i hvert fall være med en kjæreste, sånn at dere vet at ikke dere blir smittet med noen greier og sånt. Ish. Men hvis du er en sånn gal frøken som har sex på byen, så anbefaler jeg deg å bruke kondom either way, fordi... Ish. Men yes, det finnes en sjanse for å bli gravid på p-piller, men det er jo selvfølgelig en mye mindre sjanse enn hvis du ikke går på noen ting. Har du noen gang ligget med en jente eller hatt trekant? Jeg har ligget med en, eller jeg kan jeg kalle det å ligge med en jente. Min første seksuelle opplevelse var med en jente, og det var i et badekar. Badekar sånn man kunne sitte oppå, sånn der liten sånn stol ting inne i hjørnet der. Og så husker jeg at både hun og jeg satt oss der, sprika med beina, og så bare blip. Så det er det eneste, jeg vet ikke hvor gammel, 12 år eller noe sånt. Begynte stille, ja. Jeg har aldri hatt trekant før. Jeg har blitt tilbudt av et par tvillingbrødre. Takka fint nei. Jeg klarer jo ikke å tilfredsstille en gutt, så hvorfor skal jeg prøve meg på to? Hvorfor kan analsex være vondt og noe andre ganger digg? Det er jo sikkert veldig forskjellig fra menneske til menneske. Jeg synes ikke det er noe digg fordi det er min preferanse. Det kan være folk som ikke synes det er digg fordi at gutten ikke vet hva han gjør. Det tar gjerne 5-10 minutter før en penis skal være inne i rumpa, uten at det skal gjøre vondt. Nettopp fordi at anus er en muskel som trenger å utvides. Og hvis muskelen er sånn, og pikken kommer der, så gjør det jo selvfølgelig jævlig vondt. Men etter hvert, du sitter og gosser litt sånn, og så utvider det seg litt, og da blir det bedre. Sånn at hvis jeg har analsex med en person som kan det, så gjør det ikke vondt, men jeg synes ikke det er noe deilig uansett, fordi at det kjennes ut som jeg driter på meg, og jeg synes ikke det er noe deilig, og jeg er evig redd for at det skal komme bæsj. Bæsj på tissen, det er... veldig flaut. Det er varmt. Det er flere som skriver spørsmålet som følger. Typen kommer alltid først, og jeg kommer ikke. Tør ikke å onanere samtidig under sex. Det er veldig få jenter som får orgasme ved bare penetration av en dick. Jeg tror helt ærlig at en gutt bare synes det er opphissende at jenta sitter og sånn...
mens han driver på. Jeg kan skjønne at du kan synes at det er litt flaut, fordi det å onanere er jo ganske sårbart, og det er veldig intimt, ikke sant? Men helt ærlig, for det første så tror jeg at han bare synes det er kjempedigg, og det skal, når man skal ha sex med en person man er glad i, når du skriver kjæreste, så skal man finne ut av hva og hvordan man liker ting sammen. Og det er derfor også sex er mye bedre i forhold enn one night stands, fordi at når du har sex i et forhold, så kjenner du hverandre, og dere kjenner hverandres kropp. Jeg tror ikke en gutt tenker sånn, hvorfor sitter du der og taper deg selv, mens jeg, tro meg. Det er kjempenormalt, du ser det også i porno, ikke det at det er et ideal. Jeg gjør det hver gang, hvis ikke jeg kan sitte og tulle med klitten samtidig som jeg har sex, da kommer jeg ikke, for å si det sånn. Her er det en som spør meg om min kleineste date. Det var en av de første Tinder-datene jeg var på. Jeg var full fra før av, fordi jeg var så nervøs. Vi skulle på quiz her i Oslo, musikk-quiz. Fyren jeg dro på date med, han var jo selvfølgelig, han drev og studerte sånn musikkvitenskap, og var jo, ikke sant, han hørte på takten at det var fra 70-tallet, altså han kunne jo everything. Så dra med meg på en musikk-quiz, det var noe av det dummeste jeg kunne gjort. For det første så satt han og svarte på alle spørsmålene, og når det kommer en sang av Beyoncé som jeg hører på og som jeg kan, så klarer jeg å prestere og si, denne vet jeg, det er Beyoncé. Og så sier han sånn, er det ikke Rihanna? Og det var jo Rihanna! Hvordan er det mulig å ta feil av to? Jeg ba jo, det var jo det. Jeg har drukket litt, altså, han bare sånn, ja. Etter quizen var ferdig, så spurte jeg ham om han ville være med og ta en øl, liksom. Det ville han jo ikke da, for da var han hjem. Han var trøtt og sånn, så jeg bare sånn, ok. Så snill som jeg var, så bodde han på vei hjem til meg, så jeg spanderte på taxi, ikke sant? Var begynt å bli veldig full. Så jeg tar beinet mitt, vi sitter i baksettet, så tar jeg beinet mitt opp på hans bein. Hvorfor spør du? Jo, jeg sier, kan du massere beinet mitt? Han bare sånn, hehe, nei, kanskje neste gang. Ja, den er grei! Han svarte jo ikke mer da, og det skjønner jeg jo godt, det hadde ikke jeg heller gjort. Så sånn var det, det var ganske flaut. Hvordan kan man si til kjæresten sin, slutt å se på porno, please få svar. Du skal få svar. Jeg personlig synes ikke at porno er utroskap, og derfor så blir jeg litt sånn, men jeg skal være nøytral. Du virker ganske ung, så det er veldig vanskelig å gi tips når du er ung, fordi det er lenge siden jeg har vært ung. Men du kan prøve å sette deg ned med han og si at jeg liker ikke at du ser på porno. Ja. Hva kan man si? Jeg liker ikke at du ser på porno. Kan du ikke heller se på meg? Gutter er noen hormonballer som trenger å bare få det ut. Derfor så bruker jo veldig mange gutter porno, mange jenter også. Prøv heller å akseptere det. Han er i forhold med deg, og ikke i damene han ser på. Bare prøv å være åpen og ærlig med han, sånn er det i et forhold. Jeg tenker at hvis han ikke respekterer deg, så får du heller tenke om det er verdt å gjøre det slutt med han, bare fordi at han ser på porno da. Hvordan får man klamydia? Jeg tror du mener klamydia, og det er en kjønnssykdom. En av de kjønnssykdommene som er minst farlige, egentlig. De du kan ha lengst uten at det skjer noe med, så vidt jeg vet. Du kan bli steril, men det tar en stund, flere måneder etter hva jeg har lest, før det kan være farlig. Du dør ikke av det. Det er bare ekkelt, så det smittes ved seksuell kontakt. Men det er en kjapp antibiotikakur, og så er det borte. Er det vanlig at man føler at man må tisse under sex? Ja, jeg føler på den hele tiden, og det er faktisk flere ganger jeg må tisse under sex. Det er veldig kjipt, fordi jeg mister det med en gang jeg er ferdig på do, så er det sånn, nei, orker jeg ikke mer. Er det flere som er sånn? Har du noen gang blitt smittet med sopp? I så fall, hva gjorde du for å bli kvitt det? Jeg har ikke blitt smittet med det, men jeg har fått det selv. Jeg vet sjeldent om det er sopp jeg har, eller om jeg bare har en måned med mye utflod, liksom. Det lukter generelt ikke en dritt nede hos meg, så jeg tenker ikke så mye over det, og så går det over av seg selv. Men for veldig mange så klør det jo en del, og du får utsopp
utsopp. Du får svære kantareller, bare... Mange går rundt med det og ikke vet det, og det går over av seg selv, men det er mye bedre at du drar til helsesøster eller til legen, og så får du noe greier. Det finnes også alternativer som er reseptfritt, som du kan kjøpe på apoteket. Bare et kjapt Google-søk. Hvor gammel var du når du begynte å onanere? Jeg var veldig ung, men jeg begynte å onanere på en sånn, på den vanlige måten. Det jeg gjorde var at jeg, hvor ung var jeg da? Kanskje 10-11 år. Det jeg gjorde var at jeg hadde en bamse med en nese som var hard. Jeg la meg oppå den nesa, eller jeg tok nesa til bamsen på tissen, og så vrei jeg meg rundt sånn, og så var det veldig deilig, husker jeg veldig godt. Og det er veldig normalt at man er kjempeung, til og med barn i barnehagen, utforsker med seg selv og er opptatt av tiss og rumpe og liksom sånne ting. Etter at gutten har kommet uten kondom, hva gjør du? Lar det komme i lakene? Vet du hva? En ting som irriterer meg, det er sånn når folk har sex på film. Så er det sånn, så kommer gutten, og så legger de seg ved siden av hverandre, og så er det sånn, åh, ja, det var deilig. Og så reiser hun seg opp, og så har hun på seg klær. Det er jo for faen ikke sånn det funker. Det jeg gjør er at jeg tar, om jeg har en sokk i nærheten, eller et eller annet som jeg bare kan holde på tissen, og så løper jeg til do. Det er nasty as fuck, men jeg lar det i hvert fall ikke renne ut i lakene mitt, fordi det skal jeg sove på. Jeg kan ikke skifte lake hver gang jeg har sex. Ikke det at det er så ofte utgangspunktet, men sånn når jeg har kjæreste og sånn, liksom. Er en sugar daddy. En sugar daddy er som regel en rik gammel mann. Det går begge veier. Det finnes sugar mama også, som er rike eldre personer som søker trøst og selskap i yngre personer for å spise middag. Noen vil ha sex, noen ser på kino. Mange av disse menneskene er allerede gift fra før, og så får da disse sugar babiesene, som det heter, en sum for det, eller en veske, eller en sånn. Det er jo ulovlig as fuck. Må bare si det, så ikke ha det som sommerjobb. Jeg har jo vært inn på tanken for mange år siden at jeg og en venninne hadde lyst til å prøve det her sammen, fordi noen ganger så kan man gjøre det to og to, ikke sant? Kommer jo helt an på hva menneskene vil. Men som sagt, det er ulovlig, det er sketchy som faen. Plutselig så er ikke det her en sugar daddy, men det er en kidnapper som dreper deg. Hvem vet? Er det å bli kåt hvis du ligger i sofaen og dytter tissen ned mot det myke mens du ser på sex? Absolutt, da er man kåt. Kåt, det er en følelse av at du vil ha sex, eller at du vil ha orgasme. Så ja, og det er ingenting farlig med det. Det er kjempenaturlig. Det er mange som spør meg om hvor gammel jeg var når jeg hadde sex for første gang. Dette nevner jeg hver eneste under dina video, faktisk. Men jeg var 15 år gammel. Hadde vært i et forhold i over et år med kjæresten min, min første kjæreste. Så for meg så var det en veldig fin gang. Hvordan barmerer man rumpa? Dette snakker jeg og Victor om i våres under dina. Men jeg har alltid stått oppreist, og så har jeg liksom bøyd meg fremover, dratt rumpeballen til side og så bak og bare kkk. Men så fortalte Victor at han setter seg på huk, og da spjærer rumpeballene seg, og da kan man kkk. Så jeg har prøvd det, det funker fett. Jeg får jævlig fort sånn der, hvor vondt i armen. Så det, jeg bruker litt lengre tid. Men ja, det er to eksempler. Men det er faen ikke verdt det, fordi noen dager senere så klør det så inn i hell. Når jeg har mensen, så kommer det ofte klumper ut med blodet. Noen er litt store, er det vanlig? Ja, det får jeg også av og til. Kan stress gjøre at mensen kommer sent? Ja, det kan det. Altså, i startfasen, når jeg og mine venner hadde sex og sånn, så var vi jo livredde for at vi var gravide hele tiden. Og da fløy vi jo og kjøpte graviditetstester i hytt og pine, fordi at mensen var en uke forsinka, ikke sant? Og da stresser man jo, og stresser og stresser. Men med en gang du tar den testen, så får du mensen noen dager etterpå, og det er fordi at, ok, du er ikke gravid, kroppen slapper av, og da kommer mensen. Det er kjemperart. Kan man dusje med tampong? Det kan man absolutt gjøre, men det er ingen vits å gjøre det. Men hvis du tar igjen tampong 10 minutter før du går inn i dusjen, det gjør ingenting om den er der. Det som er greia med en tampong er jo det at, se for deg at fiffi ser ut som dette her. Når du putter inn en tampong, så lukkes den muskelen helt ytterst seg, sånn at tampongen er inni deg. Om dere skjønner, mener, så det kommer ikke noe vann oppi der da. Hva er egentlig eggløsning, og når får man det? Eggløsning er at livmorshalsen. Skal man tegne det opp sånn? Åh, jeg skal ha hatt en pen. Jeg har ikke det. Ok, du har to eggstokker som er her.
Og så har du noen som kalles for eggledere. Disse eggene utløses en gang i måneden fordi en kvinne skal bli befruktet og få barn. Sånn at når du har eggløsning og en gutt kommer inn i deg og du ikke går på noen prevensjon, så er det mye større sjanse for å bli gravid. Derfor så finnes det sånne apper som er sånn, nå er det på tide å knulle hvis du vil ha barn, fordi nå har du eggløsning, for at den regner ut når du hadde eggløsning sist. Så de eggene slippes ned, og når du har eggløsning, da kommer det litt mer utflod og litt sånn der. Tidenes seksolog. Seksolog er faktisk ingen beskyttet titel, har jeg hørt. Så jeg kan kalle meg for en seksolog om jeg vil. Jeg kan ikke nok om det da, men ja. Kan man bli gravid av å bade i klor i en svømmehall med badeklær på? Nei. Jeg er veldig usikker på puppene mine, fordi de ser ut som fjell. Er det normalt? Det er det som er så fantastisk flott med pupper. De finnes i alle farger og fasonger. Om de ser ut som fjell, eller meloner, eller speilegg, eller myggstikk, eller whatever. Sånn er kroppen din. Kroppen din har blitt lagd, og den er fin som den er. Det er dine pupper, vær glad i det. Ønsker du å bli, slash kunne du sett for deg selv som helsesøster? Etter at jeg begynte med den serien her, så kunne jeg ja, lett sett for meg å vært en helsesøster på en skole eller whatever. Noe a la helsesista, nå har jo ikke jeg en eneste utdanning innenfor det her i det hele tatt. Jeg snakker mer åpent og erfaring, men jeg digger det. Og jeg elsker å hjelpe barn og unge, og ja, så det kunne jeg ha sett for meg, enkelt. Er det rart at jeg syns at hele konseptet med slikking og suging er utrolig ekkelt? Det er overhodet ikke rart i det hele tatt. Jeg har aldri hatt noe mot å suge. Jeg syns ikke det er noe sånn kjempedigg, men jeg gjør det fordi jeg vil at partneren min skal ha det fint. Jeg selv er ikke så glad i å bli sleika, fordi at jeg syns at jeg synes det er ekkelt når folk er så nærme tissen. Er så nærme. Det er helt normalt å føle på det. Jeg synes det selv. Det er ikke noe, det kommer jo tiss ut der liksom. Tips til hvordan jeg kan gjemme 2 kilo kokain skal over den svenske grensa med det. Ja, hvis du tar kontakt med tollen. Tollbua, så tror jeg de vet svaret på det. Så spør de. Ok, jeg forstår ingenting. Hvor er klitta? Klitorisen, den finner du hvis du ser kjønnsleppene dine. Se på kjønnsleppene dine. Midt mellom, helt øverst, så er det en liten sånn, hvis du bare dytter litt grann på de, så er det en liten prikk, en på størrelse 1/4 av en ert. Det er klitorisen din. Og det er den vi kødder med at partneren våres aldri finner. Man er sykt heldigvis man er lesbisk, for da kjenner man sin egen tiss, og da kjenner man andres tisser også. Men gutt på jente, det er litt verre derimot. Nå har jeg spilt inn i over en time, og jeg tenker at jeg gir meg for denne gangen, men jeg håper at dere fikk svar på mye av det dere lurte på. Jeg skal prøve å ha litt hyppigere under dyna fremover, fordi det er mange av dere som har masse spørsmål, men jeg tenker at jeg kan spare noen av de til neste gang, fordi at ellers så blir videoene så jævlig lange. Jeg vil bare si tusen hjertelig takk for all positiv respons jeg får på de videoene her. Det setter jeg så utrolig stor pris på. Jeg får flere meldinger. Det har kommet bort flere barn til meg på gata og sagt at hadde det ikke vært for de videoene, så hadde jeg ikke lært noe ting, og jeg synes det er så trist at det er sånn, men ikke tenk på meg. Jeg føler ikke noe større press av den grunn. Jeg gjør det her fordi jeg synes at det er underholdende, og jeg synes at det er gøy, og jeg vil hjelpe dere, og jeg er den jeg er, og føler at det hjelper mye til i det temaet da. Men tusen hjertelig takk for at dere så på videoen. Jeg håper at dere likte den. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Hei da!